Vi har blitt frarøvet vår grunnleggende menneskerettighet til å se våre barn, våre foreldre, våre ektefeller, våre forlovede og ikke minst våre kjærester. Selv har jeg fått kjenne på den smerten som kommer av å ikke vite når jeg får se min ektefelle Ayla igjen. Ayla og jeg hadde bodd sammen 5 år i USA da vi endelig bestemte oss for å flytte til Norge. Og dette er en drøm vi har hatt veldig lenge. Takket være en arbeidsmulighet i Oslo kunne vi endelig gjøre den drømmen til realitet og gjøre oss klare til å flytte over Atlanteren. Og for dere som har flyttet fra ett land til et annet, dere vet hvor krevende det er. Dere vet hvor mye man må gi opp i ett land for å kunne etablere seg i et annet. Og vi ga bort nesten alt vi eide. Vi sa opp jobben, vi sa opp leiligheten. Og alt vi hadde før avreise var 6 ferdigpakkede kofferter og hverandre. Så, 12. mars, noen få uker før avreise, stengte regjeringen plutselig de norske grensene. Jeg kontaktet myndighetene umiddelbart og fikk beskjed om at jeg, som norsk statsborger, fikk lov til å komme til Norge. Men at min amerikanske ektefelle, som jeg har bodd i et etablert familieforhold med i nesten 5 år, hun fikk ikke lov til å komme inn i Norge fordi hun var amerikansk statsborger. Vi forsto oss ikke helt på dette, siden vi begge ville reise sammen. Vi ville reise fra akkurat samme sted, og vi ville teoretisk sett være like lite smittebærende 2 som 1. Men vi hadde også respekt for den vanskelige og raske avgjørelsen regjeringen måtte ta for å få kontroll på situasjonen. Vi skjønte godt at slike tiltak førte til at mange havnet i gråsonen. Men min ektefelle og jeg hadde stor tillit til at Norge ville innse at de splittet norske borgere fra sine familier og kjære i utlandet. Og vi hadde stor tillit til at de ville korrigere og innføre videre lettelser slik at mennesker i Norge kunne gjenforenes med sin familie og kjære i utlandet. Og derfor bestemte Ayla og jeg meg for at jeg skulle reise i forveien til Norge for å ta over den nye leiligheten i Oslo og for å begynne jobben som vi satte så utrolig stor pris på i et ganske uforutsigbart arbeidsmarked. Vi trodde ikke det ville være mer enn en måned før Norge innså hvor krenkende det er å splitte familier og kjære, spesielt i en tid hvor vi trenger dem mest. Men det er nå 3 måneder siden min kone og jeg tok en tårekvalt farvel på flyplassen i USA. Hun er i fullstendig limbo, uten fast bo og uten sikker inntekt, og hun får fortsatt ikke lov til å reise til Norge. Siden da har vi sett sesongarbeidere få lov til å komme til Norge for å plukke jordbær. Vi har sett turister fra Danmark få komme til Norge uten krav om karantene. Nylig i dag så vi at studenter og arbeidere får komme til Norge. Og vi har til og med sett svenske sykepleiere få lov til å komme til Norge og jobbe på norske sykehus uten å fullføre karantenetiden. Og likevel står vi med familie og kjære i utlandet på sidelinjen og blir fortalt av justisminister Monica Mæland om at Norge åpnes kontrollert og gradvis, og at vi med familie og kjære i utlandet må være tålmodige. Vi er mennesker som er villige til å avlegge negativ covid-19-test og gå i karantene i 10, 20, ja til og med 50 dager om det så måtte gjøres, bare så vi kunne få se igjen våre kjære. Vi er mennesker som sa opp jobben, leiligheten og alt vi hadde i utlandet for å kunne reise hit med vår familie. Vi er barn, foreldre, ektefeller, forlovede og ikke minst kjærester som fortsatt venter på sidelinjen nå som Norge åpner for millioner av turister innad i EU. Uten karantene. Vi er mennesker, justisminister Monica Mæland, som ikke har mer tålmodighet å gi. Derfor ber vi regjeringen innføre videre lettelser i innreiserestriksjoner innen 10. juli, slik at mennesker bosatt i Norge kan gjenforenes med sin familie og sine kjære i utlandet.